Hei, god aften. Det feilingen sine. Du skal snart få høre en nydelig episode av Rune Allstars. Her i It's pumping. We need to go surfing. I'm just driven past yours now. Let's go surfing. Victor. Or Victor. Up to you. Choose your weapon of choice. Choose your poison. Meet me there. Let's surf. I'm ready. I'm hungry. Ah! Hei, dette Magne G. Hodne, og nå har vi på Reve Allstar. Nyte. Jeg tenker, alle kan vel komme seg inn I en tub. Ja. Hvis det en tub der, så kommer du deg vel inn igjen. Ja, men altså nå... Hei, Ivar her. Du skal nå få høre andre del av meg og Sjur fra Finnøy sin samtale med globetrotteren Jørn Bjørn Augestad fra Finnøy. Han også. Mye land, mye reising I det hele tatt. Nyd. Jeg har en felles kompis som prøvde å kjøpe en tannkost på Kuba en gang, og han måtte kjøpe det med tegnspråk. Det noe av dummeste jeg sitter hjemme. Ja. Fortsett. Ja, nei, det kan være utfordrende for dere I god mat. Med mindre du at det sånn baradero som en sånn boble, hvor du får Coca-Cola og alt du vil ha. Men du kan jo dra, altså, snakke med fiskerne, så får du god fisk og sånt. Men ellers du ikke det sauser og smak og sånt der. Hyggelig, mest gjestfrie mennesker. Da har du Algerie, Sudan, Irak, Iran og Pakistan. Men jeg var på verste land, så må, nå må du... Du hopper litt. Minst gjest, tror jeg. Ja, helt krise hvis vi mister stringensen. Her, må jeg ha god sammenheng. Ok, ja, det verst, kjipest dyreliv, som er enten kjedelig eller farlig. Der du liksom, hvis du tenker på et land, ei, der var det... Altså, for meg det motsetninger. Altså, det farlig. Altså, det jo liksom spennende å se løver og sånt. Så jeg vil ikke definere det verste dyrelivet som det som mest farlig. Nei. Altså, drar du på safari I Afrika, ser disse flodhestene og løvene og tigrene og alt mulig, så det jo beste liv. Det farligste dyrelivet har jo fortalt om det var en dritende flodhest. Ja, det ganske farlig. Men beste dyreliv, det vil jeg si Brasil, faktisk. Verste skulle man på. Verste dyreliv. Ja, du vil på det verste. Ja. ja, jeg tror faktisk sånn som Liechtenstein. Jeg tror ikke jeg så et eneste dyr i det lille landet. Ja. Eller kanskje Vatikanstaten. Ja. Det spørs om det finnes noe annet enn duer der. Ja, sant. Ja, så du vil ikke klassifisere duer som dyr, altså? Altså, til og med edderkopper dyr, men det... De nok lavest på den rangeringen. Ja, jeg så Sjur så stygt meg, jeg bare avbryter en Brasil-historien din. Ja, det var jeg. Hva gjør Brasil til et godt dyreland? Ja, altså, du har jo alle hørt om løver og giraffer og alle de store fem I Afrika. Men hvem har hørt om flodsvin, om dvergpapegøyer og om... altså, det var så mange dyr som jeg ikke hadde hørt om da. Amazonas bare hørte. Ikke Amazonas. Jeg var I Pantanal, som verdens største våtlandsområde. Ja. Så Amazonas så ser du ingenting. Der det jo masse trær og sånt. Mens Pantanal det helt åpent, så da ser du alt. Hvor dette her I Brasil? Det ved Brotas og nord for Sao Paulo. Nordvest for Sao Paulo. Ok. En liten tur innom flodsvin før vi går videre her, for det nå synger du sangen, men her gjør vi med sjimpanser og flodsvin. Hva et flodsvin? Du må nesten google det. Og et av de bildene som kom opp øverst på Google. Da, det veldig dårlig dekning her. Det en gammel dame som sitter med et dyr på fanget. Og det dyret ser ut som en hamster, bare at det 50 ganger større. Ja, sant. Det er verdens største gnager. Ja, det det råeste jeg har hørt. Det blir som en stor hund på tis.
Og de er ikke redde. Ja, ikke det. Gammel dame med store... Men det er jo ikke i fang. Ja, det er, ikke, det. Ja, det er mange bilder av hun dame. Hun går tur med han. Hun ligger og koser med han i seng på et bilde. Det, altså, hun har gjort sin egen skjul. Er det hennes... Det er bare hennes flodsvin. Ja, omtrent det. Ja, takk. Ja, se der, ja. Se der. Så hun har tatt på den en... Ja, det er fint. Nå er jeg. Du har sett en skimpanse inn i øynene, og du har sett et forrektig flodsvin. Ja, sikkert 100 flodsvin. De var overalt. Åja? Oh, ja, ja. Skulle gjerne tatt meg et av de. Har du sett det der kjøkuene? Nei, ja, det er ikke i Brasil, det er i Amerika. Det er Dugong, det er i Asia. Thailand, Koh Libong for eksempel er kjent for å ha det. Har du sett kjøku? Ja, jeg har sett kjøku i Østtimor og i Thailand. Hva heter den der som er i Florida? Ikke det kjøku det? Eller en sånn... Du mener alligator? Ja. La oss si at det var deg mitt. Altså, utgangsspørsmålet her var verste land, landet med det. Og verste land? Ja. Ja, altså, det, han skulle en hel liste av verste land. Ja, sånn, ja. Som har gått gjennom mat, og som har gått gjennom folk, og så... Nei, vi tok ikke de verste folk, og det gjorde vi jo ikke. Nei, og det er vel noen gode grunner til at vi ikke tar det verste folk, Ivar. Det er jo litt slemt. Vi tar de beste folk, og. Akkurat, og det har vi gått gjennom 5 land. Og hva er de verste folk, og? Ja, det er jo litt sånn spørsmål vi kanskje ikke stiller, liksom, hverandre, eller kanskje ikke så fett å svare på. Jeg har kanskje litt sånn diplomatisk far. I hvert fall når jeg var i Somalia, da. I Somaliland. Ikke, altså, hør det ferdig. For da var det sånn at jeg gikk rundt i shorts og t-shirt, da. Og så kom noen kjørende forbi og skubba meg. Det var litt sånn, det var ikke så kjekt førsteinntrykk, da. Det er uhøflig. Og så kom jeg på et marked, og da var det noen som slo meg i skuldre og pekte på meg og sa haram, haram. Mm. Og så gikk jeg rundt en sånn dag da folk stirret og følte de bare var kalle alle sammen. Og så kom jeg hjem til han couchsurfing-hosten min da. Så jeg var helt sånn sjokkert at det går rundt i shorts og t-shirt. Så snart jeg liksom fikk skiftet og kom meg ut igjen, så var folk superhyggelige. Ja. Ja, ja. Da brøt du kleskoden, jeg. Akkurat. Så det har liksom kanskje litt med deg å si også da. Altså hvordan... Ja. Jeg syner Somaliland, og så møter jeg deg med høyne med Tibet. Lhasa, i hovedstaden Lhasa i Tibet. At det er jo... Det er for så vidt ikke et land, og det teller ikke som et land. Nei. En del av Kina. Der har jeg aldri blitt pekt og ledd så mye av i hele mitt liv, så jeg var akkurat der. Jeg var hvert menneske som så meg, la seg ned og lo av latter og pekte meg. Det visste jeg at jeg var ganske høy sammenliknet med en jevne tibetaner. Så det vil jeg lett klassifisere innenfor verdens verste folkeslag. I hvert fall på det. Folk. Litt hårsår. Ja. Hvordan behandler de deg? Jeg har ikke vært i Tibet, for det er jo ikke et land. Ikke et land, det er jo. Og det har vært veldig vanskelig for noen menn å komme inn der, siden fredsspissen ble gitt. Det er han, ja. Liu Xiaobo. Xiaobo, ja. Det var før Xiaobo, dette. Ja. Så du blir ærta i Tibet? Jeg blir ærta i Tibet, okay. Ja. Den slipper jeg aldri. Utrolig fint område, forresten. Vet du hva de kaller meg i samtlige land jeg har vært i Afrika? Baba. De peker på meg, så sier de White Rick Ross. Som jeg blir artet i Afrika. Så du vil kalle afrikanere for verdens verste folk? Liksom? Absolutt ikke, Ivar. Videre. Mest overraskende positivt land, altså hvor en har låge forventninger og til gangs blir overrasket positivt. Det må jo være kanskje Madagaskar igjen. Det er litt sånn, altså foreldrene mine snakket om når de reiste i Sør-Amerika som unge, ja. Og Jeg savner litt sånn, eller jeg hørte på de, og så hørtes det liksom så vilt ut. Mens i dag når du reiser i Sør-Amerika, så er det hovedveier, og det er McDonald's og KFC og alt mulig. Så det fikk jeg ingenting av når jeg kom til Madagaskar. Der er det liksom hesteskjærer, eller okseskjærer da. Ja. Og ja, egentlig superprimitivt, og det elsker jeg. Så det skal ikke være lett. Jeg følte liksom at da fikk jeg litt mer sånn utfordring. Ja, så den positive overraskelsen var at det var... Sånn det burde vært, på en måte. Ja, altså på en måte så er det litt sånn mer ekte, kan jeg føle det da. Ja. Enn at vi går mer og mer mot en lik, på en måte, felles kultur på et vis. Det er jo noe med, jeg lever jo litt av det, men hvis det finnes en plass i verden hvor det ikke er en Starbucks, en KFC og en irske pub, så er det verdt å være der. Ja. Det er noe så har du sånn 7 land reiste da. Nordkorea, Syria, alle de der supersanksjonslandene. Snart Russland da. Det blir ingen McDonald's lenger. Helt takk. Da er vi på Borestrand og Per Arne. Hva kan jeg oppleve? Her kan du få ha
surferkurs i nydelige forhold på Jæren, og komme og kose deg, ha en barbecue etterpå, god stemning og sandaler. Er det bra forhold her? Ja, og i dag er det jo helt prima. Så vi er heldige nå. Dette er en av landets beste, ikke det? Jo, uten tvil. Så da skal vi ut i bølgene? Visst. Hei, hei! Mest overraskende negativt land, altså da handler det ikke om at det er verdens verste folk, men da handler det om store forventninger på forhånd, ikke innfridd i det hele tatt. Altså, jeg liker jo overraskelser, men negative overraskelser. Jeg synes faktisk at Jamaica var superskuffende. Ja, det var jeg veldig overrasket, for dette var et land jeg hadde veldig, veldig store forventninger til. Ja, fortell om forventningene du hadde til Jamaica. Nei, jeg tenker jo på alt av rastafari, kultur og så videre, og det finnes jo det, men i dag så er det veldig mye cruise-passasjerer der fra Amerika og så videre. Altså det er en overflod av turisme. Så jeg mener at noen land har et underskudd på turister, Jamaica har et overskudd, altså en overflod da. Så når du møter en Jamaica på stranda, så skal han mest sannsynlig selge deg noe, og han vil ikke gi seg før de gitt han penger på et vis. Jeg traff noen på en strand i Jamaica, og så hadde seg opp i et tre. Ha. Det var... det var en overraskelse. Ja. Negativt. Positivt negativt. Ja. Det du må vite om Ivar, som er litt sånn relevant opplysning i den forbindelse da, ja, det er at Ivar, han har tatt det på seg å være purk her på Jærstrendene, så han går rundt og skikanerer og skriker på nudister og folk som har seg. Han er den somaleren som springer rundt her og roper haram, haram. Ja, ja. Det er så utidig. Jeg har spennende svar på det. Ja, men det... i alle fall, det jeg søkte med Jamaica da, ja, det fant jeg på St. Vincent og Grenadine. Oh, ja. Det var det egentlig den ekte, true liksom, Rastafari-sjelen som jeg søkte da. Folk var supervennlige, fantastiske strender, ingen turister. Hvor ble det henne i henhold til Jamaica? Det er nede med Grenadine nesten, altså de Antillene omtrent. Ja. Eller ok, det er i samme, det er jo i Karibien en plass. Ja, ja, det er det. Noe annet som skuffet meg med Jamaica var jo at de hadde bevegt seg over til reggaeton i stedet for reggae. Så det gikk jævlig mye sånn der rave-reggae. Ja. Kjenner du deg igjen i det? Nei, men Kadmen, så... jeg var jo henge Kingston og sånt på kveldstid og nattetid og ute på diverse plasser. Og det var noen som ropte etter meg også. Da. Altså, det var jo mye white trash og white boy. Ja. Mm. White og Rick Ross var noen som kalte deg for det. Nei. Mest cowboyland. Mest cowboyland, det er kanskje Brasilien. Brasilien og Uruguay. Der har de faktisk mye cowboyer, de kaller de gauchos. Så jeg burde på noen gauchos da, på sånne farmer. Og en farm i Brasil, det vil egentlig si, altså, det er jo på størrelse med Nederland og Belgia omtrent. Så det er sånne gigaområder. Det er liksom fra kolonitiden og alle de nykommerne som fikk liksom bare stor mengde land, og sånn er det fortsatt. Og hvis vi ser bort ifra den bokstavlige tolkningen av cowboy, hvis vi tenker mest uregjerlige land, mest... ok, ja. Nei, da er vi nok i... altså... ok, du har... vi må tenke på rangeringen her nå. For det at, på et vis, Irak og sånt, det er jo helt lovløst egentlig, du kjører jo for hvor fort vil, og det har ikke noe å si, de har kanskje trafikklys og sånt, men det er absolutt ingen bruk i den forstanden vi bruker det her. Det er kanskje et av de skittneste i forhold til søppel og så videre. Men cowboy, Ville Vesten, Nigeria. Nigeria? Ja, Nigeria, det er et av verdens mest korrupte land. Det var helt, det var cowboy. Der, altså, jeg ble stoppet flere ganger i dagen av politiet som ville ha penger. Av og til det punktet der de putter liksom en gevær mot meg og sånt. Jeg hadde malaria der også, og når jeg kom til sykehuset. Naturligvis. Ja, så når jeg kom til sykehuset så sa de at nei, du kanskje, dessverre kan de ikke hjelpe deg. Alle doktorene har blitt kidnappet. Så heldigvis kunne apotekeren hjelpe meg da med noen medisiner. Ja, det er jo stygt å le da, men det er jo, du hører jo at det er sånn det er et dysfunksjonelt land. Er det der Boko Haram er forresten? Er det? Ja, det er i nord der. Ha. Så det var cowboy-tilstander. Ja. Mye Afrika det går i. Vi skal komme tilbake til, nei, vi skal ikke komme tilbake til det. Du kjørte fra Norge til Ghana, var det det? Jeg kjørte fra Norge til Sør-Afrika en gang i 2016. Ja. Fortell. Nei, det var da jeg var i Nigeria og Kongo og alle disse cowboy-landene. Men det jeg bestemte meg for i 2019, tre år etterpå, at jeg ville gjøre det samme igjen, men da ville jeg ta og kjøre kun de behagelige landene, eller ned til Ghana, som er litt lettere.
Så det var en fin tur. Jeg hadde to biler, to Toyota Hiacer. Det var faktisk faren til Sjur som anbefalt meg å kjøre Hiace, for det kjører han. Ja. Så jeg kjøpte to gamle Hiacer, og sa at de som vil være med, de får være med. Jeg har telt. Jeg har bål. Nei, matlagingsutstyr. Ja. Så tog meg liksom litt på kefilen. Og da var det sånn, organiserte du en slags kompistur, eller var det... det var kun en av de jeg kjente fra før, for det var min første tur. Det jeg bare sa at de som ville være med, får være med. Jeg putte det på sosiale medier, og så fikk jeg plutselig, altså over 20 stykk da, som ville være med. Så de meldte på, noen var med i 3 måneder, noen var med i 3 uker, noen var med i 2 uker. Hvor lang tur var 3 måneder til året? 3,5 måneder. Mm. Hva var ruta da? Da kjørte vi gjennom Europa til Spania, tok ferie over, og så kjørte vi Marokko og Vest-Sahara, hvis du regner seg som et land. Så får du Mauritania, Senegal, Gambia og Senegal igjen, og så kommer du ned til, da kommer du til Guinea-Bissau, og fra der kunne vi ikke kjøre kysten, for dette var etter regntida, som vi kjørte gjennom Guinea. Riktig. Og til Elfenbenskysten, Ghana og Benin. Det er helt fantastisk. Er dette fransktalende områder, det er det som er greia? Det meste. Ghana og Gambia er britisk. Mm. Ellers er det nesten bare fransk. Mm. Jeg så også du hadde blitt fengslet i Burkina Faso. Ja. La oss ta den historien for nye interesserte og interessante lyttere. Ja, altså kort fortalt langt, så ok, greit. Da var jeg på et tog, fordi at jeg ventet på å få visum til Ghana. Og det var noe jeg skulle ta en i uka. Så da tenkte jeg å dra fra Ouagadougou som hovedstaden. Mm. Verdens morsomste hovedstaden. Det er et klassisk sånn quiz-hovedstaden. Ja, ja. Så vi tok toget til Bobo Dilasso, for det var en musikkfestival der. Mm. Så underveis så møtte jeg en jenta, som var ganske søt. Hun jobbet som modell i London, og var egentlig bare hjemme for å besøke familie, så hun slo liksom i gangen prate med oss da, i baren. Og så kom det en mann sånn full inn i den restaurantvognen og skjelte meg ut og sa at du, altså, hvite menn kommer her og stjeler damene våre, og så videre. Og jeg er helt passivist, så jeg la meg liksom bare, så hvis jeg har, jeg vil ikke ha noe gøy. Jeg har bildebevis på noe annet, så vi skal komme tilbake igjen senere. Ja, ok. Men i alle fall da, så kom politiet og spør hva er det som skjer her? Er det jo liksom trøppel? Mm. Så ville han se passet mitt, og passet lå jo på ambassaden. Mm. Så det var egentlig problemet. Så de tok meg inn, avhør. De så også noen bilder på mobilen, og trodde jeg ikke var passivist, for da hadde jeg turban og masse våpen rundt, og så videre. Og Burkina Faso også et land som sliter med, jeg vet ikke om det er Boko Haram der, kanskje? Eller Al-Shabaab? Nei, det er vel kanskje Boko Haram. Okay, men ekstreme grupperinger. Ja, det er det. Sånne islamistiske grupper som de trodde kanskje ikke var en del av, for jeg hadde et veldig stort skjegg, akkurat som Sjur. Og også disse turbanene og sånt da. Mm. Og nå kommer jo liksom det spennende her. Hvordan var det å være i fengsel i Burkina Faso? Det var litt frustrerende, for jeg visste jo ikke helt hvorfor jeg var der egentlig. Ta oss og beskrive celler og fengselet som så da. Jeg satt med meg en amerikaner, og så var det en dame fra Elfenbenskysten. Mm. Og hun var der, tror jeg, ved samme grunn for oss, at hun liksom ikke hadde papirer da. Mm. Så hun drev på å snakke hele natt da. Og han amerikaner var så irritert på hun, så etter liksom et par dager, når hun lå og så på dagen, på en benk, det var en benk der, så reiste han seg og gikk forbi, og så fjertet han i ansiktet, og da, siden det øyeblikket så sa hun et pip til oss. Fantastisk. Altså, hun flot å selge etter 3 dager, og vi ble i verden i 5 dager. Hvordan så selge ut? Er det sånn dass på veggen, åpen dass, så alle kan se? Nei, det var ikke dass. Du måtte gi beskjed, så fikk du gå på dass. I bøtter? Nei, det var et eget rom, uten vindu. Mm. Og der var det faktisk sånn, akkurat som i fengsel, at de hadde sånne streker og sånt. Og så var det et hål. Og det var ikke, altså, det var mange plasser der de ikke var liksom, jeg tror ikke de hadde klart å bomme, men de hadde bare på vilje gjort det på en annen plass da. Så jeg måtte liksom gå på sånn minfelt for å komme til hålet. Altså, drit alle veier. Ja. Foretrekker du forresten å sitte og crunch? Hva heter det? Nei, jeg er definitivt en squatter. Du er en squatter? Ja. Jeg er enig faktisk. Når du får til en squatting, så får du skikkelig tungt. Og så foretrekker jeg vaske i forhold til tørk. Ja, skyld. Med, jeg er enig i denne pistolen du trykker opp i røv. Bumgun, ja. Helt konge. Men er det et bygg? Ja, det er politistasjon på Tis. Ja, men det er ikke sånn at du ser for eksempel cowboyfilmer med leir Nei, det er ikke sånn gjengslåsferi og sånt, nei, det er det ikke.
Men der satt en sånn 18 år gammel mann da, fengselsvakt utenfor. Ja. Og han sa egentlig bare to ord da, sit down. Ja. Kunne ikke engelsk. Mm. Så når jeg sa liksom, jeg har rett på liksom pass og telefon og alt mulig, så var det bare sit down. Og sa jeg det for mye, så tok han frem i vannet plutselig en dag, eller så tok han frem i maten en dag. Og hvor mye informasjon har du etter tidspunktet når du sitter i fengsel i Burkina Faso? Og hvor mye vet omverdenen om at du sitter i fengsel i Burkina Faso? Omverdenen, ingenting. Jeg ingenting. Så, men han var litt sånn grei også av og til. Det var litt sånn behaviorisme da, så hvis jeg gjorde en god ting og satt fint og sånn, så kom han plutselig med mangoer. For det var mangoer i på politistasjonen da. Ja. Og når det er sesong for det, så er det jo snakk om fjell med mangoer. Gule, søde mangoer. Ja. Fantastisk. Verdens beste. Og da visste du ikke hvor lenge du skulle sitte i fengsel her da? Nei. Så begynte jeg å bli litt stresset på dag 3 og 4. Og, ja. Men så kom det noen, jo, faktisk om verden. Det var to jenter fra Belgia som var frivillige i Bobo Dilasso, som vi skulle besøke. Mm. Så de kom på dag 5 og sa at vi har to gutter som er lovkore. Så sa de nok bare at de sitter bak her, bak lås og slå. Og da kom dere ut til slutt? Ja, de kunne jo naturligvis fransk da. Mm. Så de fikk forklart kanskje og ja, bekreftet at vi ikke var terrorister for eksempel. Så da, ja. Og den følelsen når du kom deg ut av fengselet i Burkina Faso? Jeg husker ennå burgeren, ølen, øyeblikket smaken av frihet. Stort øyeblikk. Ja. Ja, men kjenner du så mange damer egentlig, Iva? Du kan jo ikke bare holde på å ringe til folk du ikke kjenner, sånn. Ringe til damer. Det tenkte jeg, kan du sette en av de der australiske tøye? Jeg tenkte på det i dag når jeg hørte på den der episoden, snakket de om hvordan fine de norske jentene er. Jeg har alltid sett for meg litt at australiske damer er fine, men når jeg hører på alle de australiske mennene, så har jeg begynt å mistenke at damene i Australia egentlig er like fine, men de orker ikke det, de der grapsende grisene der. Så de bare, jeg vet ikke hva de gjør, slår de ut tennene sine, hiver, grapser seg til i trynet, for de vil ikke, for de har noe med det å gjøre. Jeg har gjort litt research, Sjøren, jeg hadde på hjemme på doen før det kom, der jeg gjør ofte min grøvste del av researchen min. Og da skikket jeg litt på Instagram-profilen din, Jørn Bjørn. Ta litt vann i glaset, du mener. Jeg vet ikke, der er glaset på gulvet i stedet for å dunke det i bordet. Jeg har det på bordet. Det går fint. Jeg gjorde litt grunnig research på Instagramen til Jørn Bjørn før dere kom til Spigertelt i dag. Og der er det blant annet altså et fyrstelig flott bilde av Jørn Bjørn, hvor han sitter i en ja, tidligere nevnt turban på et gulv i Pakistan med så mye våpning aldri sitt hjemme et liv. Stemmer det, Vens, med din opplevelse av det bildet, Sjur? Det, av det bildet jeg sendte til deg, ja. Ja, det er jo det. Kan jeg forklare deg, altså da har, for de så hører på dette, jeg ikke ser det, du sitter altså da med masse våpen med turban. Mm. Fortell. Nei, det var egentlig den vestlige delen av Pakistan, på grensen til Afghanistan. Mm. Og det området jeg var i, det var kjent for den våpenproduksjonen. Mm. Ja. Så jeg gikk og banket på dører, og så fant jeg en hyggelig våpendealer som tok meg på omvisning. Ikke bare det, men altså, han hadde jo en hel sånn masse barnearbeidere og sånt som drev å pisse på de pistolene og sånt. Mm. Gode små fingre som kom inn i de små gode hålene. Mm. Akkurat. Og ja, jeg fikk være med å skyte litt. Mm. Ikke nok med det, men ja. Så han ville, altså ikke på små barn, nei. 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 Han ville jo egentlig, han ville jo gi meg pistol også. Men jeg sa, nei, den kan jeg ikke ta med meg. Men i hvert fall da, disse våpendealene, de ville jo ha meg med på all slags mulig ting etterpå. Det var sånn, jeg fikk jo ikke slippe det for nesten. Så de tog meg på fjelltur med og spilte Ludo. Det var sånn våpendealer-Ludo med liksom banespill med masse våpen på, faktisk. Det var første gang. Hva mener du? Nei, det var tanks og kampfly og sånt liksom. Du vet, i hjemmet da, så kan du ha et bilde. Så ja. De hjemmene var liksom, enten så er du ja, enten så er du pistol er du, ja. Eller så er du tenks. De omgir seg med våpenmerch. Ja, det er det. Men for det er jo ganske, det er jo litt sånn rowdy region der i Vest-Pakistan. Ja, det er det. Bærer det preg av det, eller? Ja, altså disse,
Jeg vet ikke hvordan det nå, men altså, i Afghanistan så jo Taliban tatt over og sånt. Mm. Så noen av disse som bor der, da, de vil definere seg selv som afghanere, som pashtunere. Okay. Ja. Så de er nok samme blod og samme type som de som styrer i Afghanistan nå. Men de levde jo sine fredelige liv. De var jo akkurat som vikingene. Vikingene var jo egentlig bare bønder, og, eller mye fredelige også. Mm. De var ikke bare på raid og sånt. Nei. Så de dro over til Afghanistan på raid, og så kom de tilbake og var bønder og gode, gode ekte menn etterpå. Ja, for det er det som er triks å treffe de hjemme, liksom. Ja. For du herger ikke hjemme, altså. Nei, jeg ble godt vært opp. De slakte til og med en sau for meg når jeg dro derfra. Mm. Så. Hvordan har egentlig en våpendealer sånn, på privaten? Nei, han hadde bodd i et stort hus. Mm. Den våpenfabrikken hadde gått i generasjoner. Så det var liksom, han hadde jo lært fra han var liten av å styre alt på våpenfabrikken og sånt. Ja. Så. Og dette bildet skulle du da hjemsøke deg senere når du var i Burkina Faso? Det var i 2016, så dette var i 2018, så det kom andre veien. Andre veien, ok. Ja. Har du vært i Karakoram-fjellet forresten? Ja. Har du det? Mm. Dette er en snob for meg. Har du gått K2-området og sånt? Nei, jeg kjørte bare opp til grenser, der du finner verdens høyeste minibank, blant annet, som ikke fungerte forresten. Så jeg leide sykkel for 50 kroner dagen i Nord-Pakistan og kjørte rundt, og det er jo fantastiske fjell. Ja, og da er det sikkert, jeg antar at Pakistan er et helt kongeland, selv om folk... Altså, faktisk når folk spør meg om hvor det fineste, det glemte dere, fineste stedet jeg har vært, det er nord i Pakistan. Mm. Det er Shangri-La. Ja. Faktisk er det en plass der som heter Shangri-La. Ja, det er antagelig. Mm. Sikkert en Kina-restaurant. Du er jo sånn, for du er en fjelltype. Jeg elsker fjell. Ja, du reiser rundt til fjell. Og... Jeg skulle gjerne ha tatt turen til Karakoram Highway, som er liksom den, var det Karakoram Highway du reiste på? Ja. Den, sånn fjellvei opp. Den går fra Pakistan inn i Kina da. Og der er det altså, du kan si den største ansamlingen av verdens høyeste fjell ligger jo da i Himalaya, i Nepal, Everest og Lhotse og Chaoyo og så videre. Men det er også noen kjempehøye fjell i Pakistan, altså i Karakoram, da K2, så er det mest kjente fjellet, som han, Rolf Bae, mann til Cecilie Skog, omkom på. Ja, riktig. Og det er også noen syk kule sånne Trango Tower-setter, noen sånne flate fjell, så de ligger og klatrer i veggen, og sover i veggen på, og sånt. Ja. Fantastisk, nydelig område. Afghanistan er også et fint fjellland forresten. Det er det, jeg krysser jo Hindukush fjellene i en taxi på natt da. Og det er sånne gamle sovjet tunneller som de ikke har stelt med i, siden den gangen da. Så du kjører liksom gjennom vann og ingen lys gjennom disse fjellpassene og sånt, sammen med store trailere og sånt. Altså nå var det fristende å spørre hva er det mest dodgy bilopplevelsen du har hatt, men det... Mata litt greit i en liten front mot front i Iran. Jeg hadde en i Marokko også, da vi kjørte av en bro, og da var hun i bilen, hun brakk ryggen sin. Så vi måtte ta privatfly hjem til Barcelona. Men det er ikke det som hverdagen er ikke ulykker? Nei, det er ikke, men kjøringen er kanskje det farligste tingen du foretar deg på reise. Og myggen da. Mygg og kjøring. Jeg har også lyst til å ta en liten tur langs den klassiske Axis of Evil, George Bush sin. Dette er sikkert noe du er inne om av og til, om å snakke om verdens jævligste land ifølge Bush. Hva var det? Nordkorea, Irak, Iran, Syria, Libya og Kuba, var det det? Ja, Afghanistan, har man den? Nei, jeg tror ikke det. Det er jo altså, i Afghanistan, de sa at vi har en ny hovedstad i Afghanistan. Ja, hva kalles den da? Det er den amerikanske ambassaden. For den amerikanske ambassaden, det var jo gigantiske. Altså flere kvartaler, og alle bedrifter var inne der, innenfor de veggene. Oh, ja. Så de flyttet egentlig fly fra kabel, flyplass inn til, eller helikopter da. Yes. Mm. Ta oss gjennom Axis of Evil. Hva blir det først da? Da blir det Syria eller Libya? Libya er først. Libya, ja. Der fikk jeg gå og se på Gaddafis fotspor, sandkassen hans. Ja, før eller etter Gaddafi? Nei, det var etter. Ja. Det var det. Så de har jo ikke utsett et eneste turistvisum siden 2011, vet du ikke? Ja, det kan være. Det, la oss se etter. Ja, det er en luneliten visumhistorie der. Ja, så jeg måtte jo søke om bedriftsvisum da. Og det ble gjort ved at jeg betalte veldig mye penger for å få noe ark. Hvor mye da? Jeg var nærmere 10.000. 10.000? Nei, nesten 1000 dollar. Ja, fortell videre. Så da fikk jeg disse papirene og kom på flyplassen, og måtte greie ut om at jeg var der for å reparere oljebrønner og så videre. En sånn historie har blitt fortalt.
Men jeg kom inn, og da var det veldig flott. Det var mye, faktisk, verdens beste, best bevarte romerske ruiner. Mm. Leptis Magna, Sabratta. Det er en sånn gammel tunfiskfabrikk som de hadde brukt, altså da Isestad hadde brukt den, til å liksom smykle ut flyktninger og så videre. Men der lå liksom mye vester, mye kuler, det var litt sånn, ja, bomekrater og... Det var jo et land som var egentlig ganske velstående, som ble ganske krasjet da. Mm. Jeg husker jo, de hadde jo... Det landet i Afrika med høyest, hva heter det, befolkningen var mest fornøyde med å bo i sitt land, hva heter det? Det som Norge er så bra på. Ja, ja. Men det var jo selvfølgelig fordi at de svarte under tvang. Men, de hadde også Afrikas høyeste sånn lese-skriveferdigheter da. Ja. Og det krasjer jo i løpet av en generasjon, og så er det blant de laveste. Mm. Ja. Det er ikke alle opprør som fungerer på alle nivåer. Og der videre inn i den? Nei, i Libya. Mm. Nei, jeg var jo i Tripoli, og jeg så liksom det som Gaddafi hadde bodd og sånt, det er jo også gigantiske områder. Mm. Og der hadde jo flyttet rundt et par norske sånne M16 flyer og sånn også. Mm. Men det var, folk var veldig nysgjerrige på hvem jeg var og sånt. De hørte guiden min sa at de sa at her går den spion liksom og sånt. Så det var veldig interessant. Jeg har veldig lyst til å reise tilbake og da til Øst-Libya, mm. når jeg er på jakt etter land som ikke er land. For det er jo et land som egentlig er delt i to nå. Mm. Riktig. Og det er, men er det like vanskelig å komme inn der i dag, så det var når du... Vanskeligere. Vanskeligere? Ja, ja. Mm. Altså å komme inn til Øst-Libya, der vet jeg ikke om noen som har kommet inn. Men bakgrunnen i hva da? Nei, altså det er ingen journalister, ingen... Du må jo liksom være militær eller... Ja, hva er det som gjør at det er vanskelig? Er det for at du er nødt til å ha militære papir? De har jo ikke egne ambassader. Det blir som å reise til Nord-Jemen eller til, ja. Det er liksom et land som er splittet da. Mm. Så, ja. Mm. Så jeg jobber med saken, håper å få det til i år. Mm. Men Libya er så fint land. Ja, det er det. Det er det. Syria? Enda finere, det er et fantastisk land. Så der skal jeg tilbake til i august. Jeg skal arrangere to ture i Syria. Mm. Så den slutter på, må bare bli med. Ja, sign up. Finn Jørn Bjørn på internett. Også. Ja, Vaga Bjørn. Nei, så vi skal, ene turen skal vi kjøre langs kysten på strender, som egentlig er helt uberørt av krigen. Mm. Altså ingen sånne kamper og sånt som foregått der. Og resten skal vi inn i land, og da ser du veldig mye av det som har gått under krigen. Da. Men når du var der første gang, det var før krig eller etter krig? Eller? Under krigen i 2018. Ja. Mm. Det er jo det som er så rart med, ikke rart sånn sett med Syria, men det er jo veldig lett å tenke at Syria er et sånt der bakstreversk land uten oppegående folk i og så videre. Veldig sånn forutentert av holdningene gjerne har mot flyktninger som kom til Norge og så videre. Så er jo Syria, spesielt Vestkysten, som du sier, er et enormt oppegående land, enormt mange høyt utdannede mennesker. Og det er det absolutt. Var altså da frem til krigen i hvert fall, nå vet jeg ikke. Og det er jo menneske, altså siviliseringsvugge på det, du har noen av de eldste, alt fra kirker til sportstadiumer, og ja, de har mye historie. Altså før egypterne, sumererne, de var jo egentlig 8000 år siden, det er jo kjempelenge siden. Hvordan er det å reise i Syria i dag da? Nei, jeg reiser kun til områder som er kontrollert av staten. Så da er det ikke noen kamper som foregår der. Det er kampene nå, de foregår ved grenser til Tyrkia og litt ut i ørkenen og sånt. Så der drar vi ikke. Så vi holder oss, altså det er helt trygt. Ja, ja det er det. Stol på folk? Ja, du kan gå ut og egentlig gjøre det du vil. Så Syria er veldig liberalt. Du kan ha god, bra natteliv for eksempel. Mm. Så på strandene i Tartus og Latakia og sånn, så fester de hver dag. Ja. Mm. Har noen venner som er fra Latakia? Ja. Hørt mange fine historier om det da. Men klart, det er også en røff historie, naturligvis. Mm. Ja. Ja, ja, det er jo helt klart, altså. Alle er jo påvirket av krigen der. Så du det? Så du det her på god morgendagen? Det var det feteste jeg har sett. Hallo. Hei, Kristian. Hei på deg. Har du fått med deg God Morgen Norge? Ser du på God Morgen Norge? Nei. Dette er hun der Venke som lager mat på God Morgen Norge. Mellom hun og hun som sitter i sofaen og styrer showet. Da. Hør nå her. Går tapt. Men blir det fette godt det du skal lage i dag da? Det blir fette godt, og det er fette sunt. Og så lurer jeg på om nei, det blir fette nei, godt nei, nei, da, nei. Fordi... Nei. Nei, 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 spør meg. Det funker ikke.
Det funker ikke. Nei. Så da er vi videre til Iran. Hvordan er det, altså bortsett fra krasja i 170 millioner kilometer i timen, hvordan er Iran? Nei, det er utrolig gjestfritt. Så hvis vi er tilbake på den der overskudd og underskudd av turister, så er Iran på et definitivt underskudd. Det er det jeg ønsker. Hvis du kommer som turist, så blir du så verdt opp. Du blir virkelig tatt imot som en konge. Mm. Så de er glad for at folk velger å se landet deres, og er veldig opptatt av å vise at de er ikke gjerne sånn som jeg tror om de da. Så det er veldig, veldig flott folk. Okay. Det var jo sist jeg hørte når du fortelte på Finnøy-podden om det oppholdet ditt i Iran, så fortelte du at det er ganske sånn hermetisk lukket, sant? Ja. Minibanker styret, du må ha med. Det er helt egen boble, så de produserer jo alt selv. Mm. De kanskje handler med noe annet, altså egentlig andre land som er blant de vestlige da, på tiste. Mm. Så, men nå er Kina, så de klarer seg med Kina. Mm. Ellers så ser du hvor stor industri det er med smugling. Jeg var på mange grenseplasser, og det er en enorm industri, så du får jo inn egentlig alt, men bare iPhone eller hva som helst smugling, ja. Iran er jo et stort land også. Hvordan er naturen og... Det er altså å kjøre fra det ene siden av Iran til den andre, altså nord til sør på Tars, er like langt fra Lindesnes neste Nordkapp. Ja. Så du har alt, hele spektret fra altså, alle klimatyper, alle fjeller og strender og ja, you name it. Utrolig kult. Jeg har jo sett en del av de der typiske sånne bilder du ser på Instagram og sånt, noe Iran back in the days, så er det masse sånne damer i bikini og sånt, noe sånn etter Ayatollah. Ja, men det finnes, bare at det finnes hjemme der. Ja. Så du har liksom et liv under bakken, og så et liv over bakken. Ja. Så de fleste er jo ikke ayatollah, folk de er jo, ja, som oss. Fikk du couchsurfer i Iran også? Jeg couchsurfer der, og det var, jeg slapp å leide til folk, for de kom inn litt meg, de sendte meg meldinger. Så jeg fikk jo masse tusen følgere, og alle byer jeg reiste til, så var det nye folk som ville ha meg som søk. Ja, fantastisk. Ja. Så der var det vin, og der var det dans, og det var, ja. Ja da. Dette høres jo dritsøkt. Irak? Irak har jeg nå vært 4 ganger. Jeg har jobbet med arrangereturer der også. Ja. Og super gjestfritt også. Sånn helt ekstremt. Liksom ukomfortabelt gjestfritt. Mm. Nesten. Hva mener du da? Nei, de skal betale for alt, og skal jo virkelig vært der og sånt. Så, men god mat, mye historie, som sagt. Det er litt sånn Texas da, så i forhold til for eksempel Syria og Iran. Iran er jo super clean, super egentlig utviklet i forhold til Irak. Så Irak er fint, men jeg er litt sånn ferdig med Irak på en måte. Du er ferdig med Irak? Ja, jeg er det. Hva legger du i det? Jeg har besøkt alt jeg vil se der. Altså virkelig tenkt på arkeologiske steder og bare svømfart hele landet. Jeg har brukt over 3 måneder av livet mitt der på reisa. Så da får du sett litt på et land som er ganske lite, egentlig. Ferdig med Irak. Ja. Jeg har lyst til å dra til Irak en gang, og Iran for så vidt, men i et annet liv, kanskje, på et annet tidspunkt. Og så klassikeren Nordkorea. Hvordan er det DMC kun der du kommer til? Nei, jeg kom inn, men jeg var litt fattig på det tidspunktet, så jeg var i Kina og egentlig bare ventet på en tur. Så da var det en kinesisk gruppe som skulle reise over, og da ble jeg rett og slett en dagstur inn til en by som heter Sinju. Men det var jo sånn, jeg fikk min egen guide, som var like mann som meg. Hun var vel 26 på det tidspunktet. Og vi gikk rundt og liksom, vi viste meg en tannkremfabrikk, for eksempel. Tannkremfabrikken i Norge? Jeg er ikke interessert i å se tannkrem bli produsert, så jeg gikk på en bar og drakk øl og blåbærvin, og jeg fikk drikke så mye jeg ville. Alt var jo inkludert i turen. Ja. Så vi drakk litt med samme hu, og jeg følte hun flørte litt og sånt. Så viste meg smarttelefonen sin blant annet, og så videre. Nei. Ja, jeg hadde jo sin egen Wikipedia da. Og jeg slo opp Norge og fikk fakta og sånt om det, men jeg vet ikke hvordan det hadde vært hvis jeg hadde hatt litt mer politiske temaer da. Nei. Ja, riktig. Ja, riktig. Ja. Holder du meg en dag? Jeg mener, Nei, absolutt ikke. Det gjør det ikke. Men du kan ikke reise rundt i Nordkorea. Du blir bare vist Nordkorea. Så vi var jo, jeg ville inn i min barnehage og se de som trener til Arirang, som en sånn mass game, altså en festival. Så der kunne jo, altså det var jo akrobater, og de var skuespillere og musikere. Alle var liksom så gifta på 4-5 år gamle liksom. Og her i Norge kan du knapt stube kråke, og ja. Så det var litt forskjell. Ja.
Ja, da har vi vært gjennom The Axis of Evil. Det høres jo koselig ut, dette. Og hvis du liksom som turist skulle anbefalt noen spør deg, kommer til deg og sier, du Jan Bjørn, jeg har noe cash, jeg har 3 vegger ferie her, så jeg må få svidd av. Og jeg vil gjøre det i Axis of Evil. Jeg har kone og 2 unger. Ja. Familietur. Helt du hadde 3000 kroner cash? Ja, eller kanskje litt mer feriepenger. Okay. Minus låne og... Flere penger nå. Altså Syria og Libanon, altså, det er veldig billigt. Irak er ikke fullt like mye. Og altså, hvis, med mindre du bruker $1,000 på et visum, så kan du utelukke Libya. Men hva er dine beste tips for en familietur til Axis of Evil minus Libya? Det er jo å dra til fjellene i Irak, rett og slett i nord. Det er jo kjempegrønt og fint og historisk der også. Så der kan du reise helt fritt og campe. Jeg sov jo i telt i gamle palastet Saddam Hussein. Jeg bare kjørte bilen, men jeg var usikker på jeg kjørte opp trappen og inn i det huset. Altså jeg sto bokstavlig talt på... Kjørte bilen opp trappen og inn i huset? Yes, opp på verandaen til Saddam Hussein. Der parkerte jeg, for det var den beste utsikten. Ja. Det er fett, du tok en, hva du heter, du tok en motsatt edelig hake. Det er jo sånne ting, bare nevne sånn, det er litt sånn nonchalant. Jeg var kjørte opp trapp og inn på terrassen til Saddam Hussein. Fortell oss mer om denne historien. Ja, altså jeg husker ikke navnet på den byen, men det er i hvert fall der som de 3 vise mennene kom fra. Selvfølgelig. Ja. Så han hadde liksom utsikt til det som ser ut som en øy på et vis i et fjell. Altså egentlig en by med... vegger, altså som en festning da. Det har jeg bare sett 2 ganger plass i verden. Den ene i Algerie, i Konstantin. Og den andre var der i jeg husker ikke hva det heter. Men han hadde sitt basseng. Det var ikke så mye vann i det, naturligvis. Ellers så lå det egentlig bare bukser og kondomer og sånt. Det var ikke så mye. Altså, det var en plass folk kom og hang, tror jeg. Ja, ok. Familietur til tempelet, nei ikke tempelet, til huset til Saddam Hussein, guru, hører du dette? Ja, det hadde jo lykt. Ja. Tilbake til Instagram-researchen min, jeg så et flott bilde av et kugtempel i Bhutan. Ja, de kaller det fallus, er det? Fallusene, de er overalt. Ja. Og det, de skal jage bort sånne onde ånder, så de tegner det på huser og på alt mulig, folk går rundt og bærer på sånne falluser da. Det skal gjøre det fryktbare og så videre. Så jeg kjøpte meg selv et fallus smykke, og hadde en hengende rundt halsen min. Og det var veldig sånn, ja, tatt godt velkommen i Bhutan, og som en gang kom ut av Bhutan, så begynte folk å lure på hvorfor jeg hadde en sånn hengende. Det er nydelig. Dette har gjort så mye vakre historier her. Hva med Sibir? Nå bare sier, nå skyder jeg ting fra folk. Jeg leste en nydelig bok av en som heter Karsten Jensen en gang, som heter «Jeg sitter en stjerne falle», eller «En stjerne begynner», hvor han drar, for eksempel. Hvordan er Sibir? Har du vært i Sibir? Jeg tror den transsibiriske jernbanen. Ja, det er jo sånne ting som mange vil gjøre. Ja, bucket list. Ja. Kanskje ikke nå, men... Nei, selvfølgelig ikke. Men hvis vi tenker før Putin, ikke før Putin, men før krig, hvordan er det å ta den transsibiriske? Det har vel alltid vært litt krig med Russland, da. Men, nei, jeg tog det på vinteren i februar, og det var jo sånn -25 og -35. Så det de gjør i toget, det er bare å skru opp varmen til maks, så du har på et vis badstå inne på lugaren. Og så mellom togene, der fant jeg en plass, jeg kan ikke holde meg der. Så det står det typisk bare 2 sekunder denne veien, og så 2 sekunder andre veien, og så går du tilbake til lugaren din, og det gjentar du da flere ganger i løpet av dagen. Og tid har ingen betydning. Altså i bokstavlig sånn så må du stille klokka 1 time per dag, for du kjører akkurat like mange kilometer til at du går gjennom en tidssone. Ja. Men ellers så har du ikke noe å se om du våkner midnatt eller klokka 20 om morgenen. Det var liksom 5 dager på tog. Ja. Over 100 timer på tog. Ja, så det er ikke det kjekkeste du har gjort i livet ditt. Det var en ganske kjedelig natur. Det var Sibir, det var helt flott, litt sånn bjørn. Men når du kommer litt lengre sør, så ser du fjeller og krysser du inn i Mongolia og til Kina, så er det veldig mye flott landskap. Beste togtur da, ja. Shosholoza Mail i Sør-Afrika. Eller faktisk fra flyplassen inn til Dhaka i Bangladesh. Hva er det som er så fett med det? Nei, jeg dro til at jeg pleier alltid å gå og ta liksom, lokal transport fra flyplassen, så jeg gikk til togstasjonen, og så så jeg folk begynte å klatre opp på toget da, og sitte på taget. Så gikk jeg og opp på taget. Og da kjørte vi på taket inn til byen, måtte liksom sånn, jeg vet ikke om det er nødvendig, men jeg dukket liksom når det kom broer og sånt, og det var noen unger som kastet stein etter oss og sånt.
Men det var en helt normal ting å gjøre der. Ja. Det som er litt nøkkelen til å få opplevelser, er bare liksom angripe situasjonen og bare gjøre ting. Ja, absolutt. Ikke og det, en av de neste dagene også, så var jeg i bryllup i Bangladesh, sånn helt tilfellig, og da kalte de meg opp på scenen, og det de har en tradisjon for der er at bruden og brudgommen, nei, brudgommen skal gi mat med hånda til gjesten, på en måte. Mm-hmm. Så han tok liksom kaka i hånda, og så liksom klemte han inn i munnen min, mens jeg satt på en scene. Og da var jeg veldig, veldig magesjuk da. Det er noe det gjerne blir i, så jeg var nesten redd for å spy han i ansikt, det han fôret meg med kaka. Hva gjorde du det? Nei, det hadde ikke tatt seg ut. Det var jo sånn, det var sånn 200 stykker på sånn forløp. Det hadde vært en fin historie om du hadde gjort det. De hadde TV-kamera og alt mulig, så. Ja. Ja. Hadde vært enda bedre. Ja, ja. Nei, du snakker mye om Afrika, litt om Asia. Hvordan er det liksom, mellom Amerika og dette her? Det, ja, jeg kjørte jo innom der nå fra, skal vi se, hva tid var det? Jeg startet i fjor sommer, så endte jeg opp i desember i Panama. Så vi kjørte med fra Canada til Panama, med telter og biler og, ja. Var det en av de organiserte turene dine? Ja, det var det. Ja. Så Sentralamerika er jo ganske likt egentlig til landet. De snakker spansk og spiser ris og bønner og tortillas. Og egentlig 20 forskjellige retter basert på de samme tingene. Så jeg synes ikke det er den mest spennende delen av verden å reise i. Du klarte å smelle en flue med full kraft i hjørnet og overlipper. Så det, da måtte jeg ta en selfie i marken der med blitz på å gå her i flue og gå i hjørnet hele lippen. Er det noen som fanger øynene sine? Nei, det er ikke for meg det verste stedet å få en flue. Vi pleier som regel briller på, ja. Ja. Nå, Sjur. Nå føler jeg meg fulgt opp av gode reisehistorier. Varm i ørene. Varm i ørene. Ja. Det var flott dette her. Hvordan er det å være på God Morgen Norge forresten? Det er jo et viktig spørsmål. Jeg har vært to ganger. Ja. Ene med en sånn reiseekspert som hver gang jeg er live med hun da, så kaller hun meg ekstrem. Så det var litt sånn reiseekspert, er det Erika Fatland eller er det Torbjørn Færvik? Nei, det er redaktøren av et magasin, magasin Reiselyst. Ja, stemmer. Så, ja, hun kaller deg for ekstrem. Jeg er ekstremist i hennes øyne. Ja. Så jeg reiser ikke på krus og ikke på charter og sånt. Ja, sånn, ja. Og hun får jo sikkert masse sånne fete tilbud sånn, fordi at hun er i magasin Reiseløst. Ja, jeg garantert det. Ja, så det liker du å være på God Morgen Norge, eller? Ja, jeg synes hun vår staute er ganske trivelig. Hun har lest boken min også, så ja, den likte hun seg. Ja, det er bra, for jeg kan jo avsløre det, Jørn, at du er jo andre forfatteren som gjester podcasten her, som har vært på God Morgen Norge. Ja, det stemmer. Det er Rune og Hollybøk Kjøtta. Shout out og big up til han. Han var også på God Morgen Norge, og det hadde vi ikke lest boken. Nei. Så det, du er privilegiert til det. Det må jo bare si da, at han Runar, han fikk jo Lars Vaular shoutout han i Insta-feeden sin. Yes. Og da mener jeg, da har du rundet forfatterkarrieren. For det er enig. Men det er også han nevnte, som jeg glemte å ta på det tidspunktet. Dette er jo veldig på siden for deg, Jørn Bjørn, men det må du bare tåle. Han snakket jo om oss da i Revolstads, og så snakket han også om, hva heter det, rapperbandet, det der... Hemmelig sekt. Hemmelig sekt, ja. Og han snakket om hemmelig sekt, og jeg bare lot det passere. Ja. Og så er jo sannheten den, Sjur, at meg og deg har vært på hemmelig sekt-konsert i Stavanger. Det er sannheten, ja. Det er sannheten. Mm. Synd at jeg glemte det. Ja, det var en katastrofe. Blør i øynene. Ja, dette var en digresjon, altså. Men det var viktig å få sagt. Ja, ja, jeg fikk sitte der med søstre til Markus og Martinus ene gangen. Ja, på God Morgen Norge. Ja, det er ganske stort. Altså, ja. Det er rått, søstre til Markus. Hva var det hun snakket om? Nei, hun skulle synge etterpå. Åja, hun skulle synge, ja. Det var i studio sang. Ja, så det var ikke der for å sladre Markus og Martinus. Nei. Ja, det er godt å høre. Men du, Kim, på runde av litt, har du...
Ivar. Jeg var tomme for spørsmål. Ja. Skal vi ta... Jeg klipper det vekk. Det er litt sånn, jeg føler jo det er litt sånn perler for svin her i Jana. Hva er liksom... Hva spørsmål er det vi burde stilt deg for å fått historien vi vil ha? Ja, nei, vi har gått gjennom masse versting-greier. Så av dramatikk og sånt, så er det jo liksom det med... Det er jo mange som lurer på det da. Ja, så det, med god grunn. Ja. Har du en i kammeret, eller...? Ja, jeg hadde en gang jeg var på vei til sykehus, en annen gang jeg skulle opp til sykehus med malaria. Ja. Mm. Første gang var jeg jo Nigeria, og doktoren skulle være kidnappet. Ja. Andre gangen så var jeg i Kamerun, og da skjedde dette midt på natt da. Det er ganske sånn kjip tid å få malaria, for du skal helst ikke kjøre så mye rundt i hovedstaden på natt da. Nei. Før du fortsetter, hva er liksom, du har feber, du er syk, hva er liksom sykdomssymptomene du ligger med da? Ja, at du føler, du knekker egentlig sammen, du er helt svimmel i hovedet, og spyr, og driter, og har vondt. Det er liksom egentlig ganske heftig influensa, kanskje. Ja. Mm. Så jeg var i en taxi på et sykehus, og i det jeg var i nærheten av sykehuset, så stoppet vi et lyskryss, og da kommer det en bande, på sånn 6-7 stykker. De to fremste, de sprang og åpnet dørene til alle bilene. Det var også 300 biler. Og så de neste da, de sprang og så tok de tingene. Og jeg så dette skje, så de tok vennene mine sine ting, og så holdt jeg fast min. Så det som skjedde da, at jeg ble dratt over fanget til den ene kompisen, ut på gata, og nekte jeg fra meg sekken, for der var det pass og penger og data og harddisk alt mulig. Mm. Så jeg fikk levert et passlag i trynet til han fyren der, og så kom kompisen fra andre siden av bilen, og han hadde med seg en lang kniv. Så det som skjedde var at han kjørte den inn i hånden min her, jeg har fortsatt arret til det, og når jeg kom på sykehuset da, så hadde jeg ikke penger, jeg hadde ikke pass, jeg fikk ikke behandling. Nei. Nei, så jeg kom inn mellom malaria og knivstikk, og bare sånn, nei, det er helt normalt der at folk kommer inn i knivstikk, og ja. Så vennene mine hadde heller ikke penger, men de hadde høynet telefonen sin, så hun ringte til noen andre, så kom de ut med cash. Mm, så de fikset meg og fikset meg. Ja, den er god. Ja. Kniv, bankte opp knivstukken med malaria. Ja. Kamerun. Ja, det er kjipt nok å ha malaria, liksom, så... Ja. Men da er det jo det som er greit da, at da gjør det jo kanskje ikke så mye med knivstikk. Det er jo kjipt hvis det, liksom, du er helt frisk og så blir du knivstukken. Ja, egentlig så får du liksom, eller om du kjører på to separate ganger også, så må du på sykehuset to ganger. Her kan du bare gå på sykehuset en gang. Ja, ja. To flere en smekk. Du var jo der, liksom. Ja, ja. Utrolig. Ja. Hva er det viktigste du har på tur? Det er pass. Hengkøye. Og hengkøye. Pass og hengkøye. Tannkost. Tannkost. Du må ha litt penger og en form av bankkort gjerne, og kanskje litt kontanter. Mm. Det er jo en surfe-podcast, må jeg en liten tur innom. Ja. Ja. Du har hatt campingvogn på Okna. Ja. Du har padlet rundt. Ja, det er der jeg lærte surfa. Da var jeg sikkert 14 år, og hadde bestilt et surfkurs med Session. Mm. Ja, det er jo ikke du samlet klistermerker i tida, ja, skateboard og sånn. Så jeg var med, jeg husker en instruktør, noe heter Jamie med Dreads og sånt, kanskje du husker. Det var en kjent fyr. Ja. Shoutout. Så shoutout til Jamie, han lærte meg surfa. Ja. Så jeg hadde et brett liggende her på Ogna, men det var liksom ikke mer enn sånn 2-3 ganger i året. Hvordan var han som kursinstruktør? Om jeg husker rett, så er han australsk. Mm. Og nei, han fikk jo, klarte å lære meg å surfa etter hvert da, så... Mm. Så de to timene jeg hadde med han hjalp meg på. Var du alene med han, eller var det andre? Nei, meg og bror min og en kompis heter Steffen, kjært av Steffen. Mm. Han hadde rosa hår på den tiden. Ja. Mm. Ja, Jamin eller Steffen? Steffen. Ja. Så vi padlet og surfet her, og så etter det har det vært litt sånn innrykken opp, når jeg har vært på surfedestinasjoner. Mm. Men det var en gang jeg skulle surfe Maldivene. Mhm. Og så kommer noen med en båt og sier at denne plassen får ikke surfa. Det er privatbølger. Da visste du fingeren og padlet videre. Ja, det er jo ganske provoserende, men det var ikke så mye vi kunne gjøre. Nei. Så, ja. Beste plassen du har surfa da? Sri Lanka. Ja. Mm. Det var akkurat som et skitrekk liksom, i forhold til strømning og sånt. At du liksom surfer inn på flotte, rene bølger, og så padler litt til siden, og så blir det dratt ut.
Og sånn kunne du bare fortsette det i trikanten i evigheter. Ja. Så. Ja, det mye ungdommer her fra reisene til Sri Lanka og lever livets glade dager. Nå er det jo litt sivile uro, så det heter, på Sri Lanka da, men det har det vært alltid lenge. Ja. Og jeg kom på en siste ting vi må ta opp. Du har da skatet fra Sverige til Norge på 200 kroners surferbrett. Nei, skatet. Ja, jeg skatet Norge på tass. Ja. Så da tipset... På det tunneste stedet? Ja, det var det. Så det var fra Storlien, som er svenskeren så, til Hell. Mm. Mm. Så da kom adressevis etter meg med filmkamera, og jeg skulle liksom dokumentere dette da. Mm. Så det var egentlig bare på impuls. Det gikk som gratis buss, som heter Petters bussreise eller noe sånt. Ja. Så jeg tok den gratis bussen og skatet tilbake. Da liksom kjøpte jeg meg en vindunk og noen sånne ølpølser, og begynte å skate. Tenkte det kom til å ta 4 dager, for jeg hadde tatt meg en dag fri fra jobb også for det. Men jeg klarte det på en dag. Yes. Ja. Ja. Ja, det var en skikkelig tur. Ja, 80 kilometer på en dag på skateboard. Fytte grisen, ja. Hadde du klart det, så? Nei. Det hadde jeg ikke klart. Så året etterpå så var det noen venner av meg som ville være med på det samme. Men da sa jeg, la oss gjøre noe annet. Vi tar og kjøper gummibåter. Så vi gikk på Klaas Olsson, kjøpte sånn oppblås for gummibåter til 400 kroner. Så gikk vi innom en bensinstasjon i Sverige, blåste opp disse gummibåtene, og så satt vi oss og driftet. Og da tok det 4 dager. Yes. Ja. Ja. For en fest. Da tror jeg vi skal pakke snippeskene våre. Avslutningsvis pleier med å anbefale noen kjur. Hva vil du anbefale denne uka? Det skal jeg si, Ivar. Ja. I dag kom en etterlengta vare fra Wish hjem til vår husholdning. Og det er en sånn en eggspinner. Så det er altså et romskip, så du klemmer et egg inn, så mater du på det med sånn snor du drar i. Og så sprenger plomme ut i egg, og så koker du, så har du et helt gult egg. Du slipper vispe egler, rett og slett. Ja. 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 Og dette er testet og fungerer. Ja. Meg og min sønn har holdt på med dette, og spist kokte egg hele kvelden. Men kan du bare riste egg, da? Jo. Det kan du helt sikkert. Ja. Men nei, for nei. Poenget er jo at... Du får ut, du skreller et helt gult egg her. Mm. Ok. Den må jeg låne gjerne en gang. Hva må jeg søke på etter på Wish for å få dette her? Nei, det vet jeg ikke. Eggcentrifuge på engelsk. Enn du, Jan Bjørn, hva vil du anbefale denne uka? Nei, altså jeg vil anbefale å komme på tur, om det er i Norge eller utenfor, og egentlig ikke legge terskelen så høyt. Så ikke pakke, ikke, det er da du gjerne får eventyr og sånt. Så ta med hengekøya, så en tankost, så kan du egentlig, ja... Finner på mye da. Ja. Jeg er litt uenig, når du er globetrotter, så altså, har du lov å anbefale å dra på tur. Du må anbefale noe annet, noe som ikke har med tur å gjøre i det hele tatt. Hva vil du anbefale okay. da? Jeg kan ikke anbefale å dra til kålkleiningen, ok. Men nei, jeg handler ikke på Wish, og har egentlig ikke noen sånne funne gadgets. Blinklys... Det folk pleier å anbefale, det er blinklys. Ja. Det er kanskje... Og det er noen serier de har sett. Ja. Nei, jeg synes det er ganske gøy med spretter for tida. Det er noe jeg gjenoppdager. Så hvis du er litt sånn, lengter litt gamle dager og sånt, kan du gjerne kjøpe en jojo eller noe sånt. Mm. Men for meg var det spretter da. Mm. Så hvis jeg skulle dratt på Robinson Crusoe, eller der jeg skulle bo på en nødøy, så hadde jeg nok tatt meg spretter. Ja, det er lurt. Det er pro-tip. Det er jakt, og det er gøy, og det er... Riktig, det er pro-tip. Og hvis du skulle hatt med kun en film eller en serie på en nødøy, resten av livet, kun det? Castaway. Kanskje? Er det det du har lyst til å se? Nei, serie. Det er det du har lyst til å se på Gjøtøy. En film om en annen ser på Gjøtøy. Den er god. Ok. Nei, serie, de skal bare tatt Friends. Det er noe som kan alltid bare slå på. Veldig bra. Jeg anbefaler sånn gulpehåndkle for små barn. Gulpe mye. Gulpekluter. Det funker sykt bra, så vanlige kluter. Og så må du sjekke ut, er det Vagabjørn? Ja. På nett så er det det, på YouTube og Insta, og ikke TikTok, det gikk ikke, men ja. Får du på TikTok også, så er du Ronald, sjekk det ut. Vi går ut i natten med Freddy French Fries, filmmusikk 1-14, Sjur, hva velger du? 14. Da blir det Freddy French Fries, filmmusikk nummer 14. Yes. Og vi tar kvelden, takk og god natt. Takk og god natt. Ha det godt. Takk, hei.
det tar jeg aldri med i beregningene.